Lyd er jo ekstremt, for hvis du er utsatt for høy lyd, hvis du sitter på kontoret ditt og det er en lyd som plager deg hele dagen, du kommer hjem helt utslitt. Ja. For huvudet ditt har fokusert på den lyden hele dagen. Og da kan du med enkle, og det vil jeg si, Gary, veldig enkle grep, fjerne den lyden med teknisk isolering. Ja da. Det er veldig enkelt. Ja, det er det. Og det koster, teknisk isolering er... Det er jo litt dyrere, og du har jo ikke noe inntjening på teknisk isolering, annet enn at du, for eksempel, Camilla, blir sykemeldt, for du orker ikke å sitte der. Ja, hvis du skal spinne på det, Trond, hvis du tar ut kontorfellesskap som mange har, det er veldig inn nå med åpne landskap. Ja. Sant? Og så sitter folk i telefon, sitter du 20 stykker da, i kommunen for eksempel, 20-30 stykker, det gjør min kone for eksempel, og det er åpent landskap. Og alle sitter og snakker med telefonen samtidig. Og du har det der gående inn hele dagen. Og hvis du da har harde vegger, så er akustikk, det er vibrasjoner i luften. Så treffer de en hard vegg, så rikosjerer de gjerne opp i en hard tak, og så kan du forsterke altså lyden, støyen. Mm. Men hvis du da har himlingsplater med sånne små hull i, da går vibrasjonen opp, og så går han inn der, så demper han seg, så kommer han ikke tilbake igjen, han kommer mye lavere tilbake igjen, og da demper du støyen, og det blir mye mer behagelig for folk som jobber der, og det blir mindre bråk, og de blir mindre utsatt, for støy er faktisk, det er så Trond sier, det er mange som blir sykemeldt, ja, hvis du blir utsatt for høy lyd i over lengre tid, og du skal sitte 8 timer i et kontorfellesskap. Så ikke de har tenkt at... Du kan tenke deg, hvis du ser Disney på julaften, så har du Donald når han skal prøve å ta bilder av den der papegøya, eller hva der. Bare, hele dagen i 8,5 timer. Du blir fort sykemeldt, altså. Hvis du hadde fått gjort noe med den lyden med teknisk isolering, så hadde du faktisk vært med lenger på jobb. Og det er jo ikke alle som tenker over akkurat det, men det er jo derfor vi... Nei.